Hei, du heter Maria, ikke sant? Og du kommer fra Hønefoss. Ja, jeg kommer fra Hønefoss. Jeg liker deg. Liker du meg? Ja, jeg liker deg. Pronomen, subjekts form. Jeg, du, hun, han, vi, dere, de. Leddsetninger med at og om. Jeg kommer også fra Hønefoss. Hvor bor du i Hønefoss? Kom, Maria. Nå går vi inn. Hvem vet hvem der kysser deg?